lukta. Å, fy faen, lukta pikk! Den lukta sur, uvaska pikk! Ja! Pinda, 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 pum! Twins. Is it Ariana Grande or is it Nelly? Okay, vil du introdusere? Ja, jeg må det bare. Hva venter du på om lyset skal forsvinne? Hei så folkens, nå så sitter jeg her sammen med Camilla. Hun har nå blitt aktiv på YouTube, eller hun har fått laget en video, så link til hennes YouTube-kanal finner i infoboksen. Nå så tenkte vi at vi skulle, fordi Camilla har jo vært i Tokyo, hun har jo kjent for Norge, kjent for flink, ja, veldig bra. Konnichiwa? Nei, hva sier dere? Konnichiwa! Konnichiwa! Så hun har en hel bag, pose, med masse dritt som hun har lyst til å dele med meg. Hvorfor må jeg ha brukt pengene mine på det? Å ja, kanskje da! Men jeg er så veldig dritt. Men er noe av det her åpnet? Nei, jo, nå åpnet. Jeg vil bare at du skal smake dem her, ikke på videoen sin skyld. Jeg sparte dem faktisk veldig god. Så at jeg, nei, så seriøst. Utrolig. Det ble veldig, veldig, veldig. Det står, kjelappene er kjente, 250%. Det er 250% gode brud. Ok. Ok, faen, det var saltet. Ja, men spis den da. Kan jeg få velge første tingen? Er det noe sjokolade her i dette? Ja, masse. Men med grønn tesmak. Jeg vil ha det her. Galbo ball. Å, det er snøfnyggen her. Det er sykt. Ja. Det er bare tre stykker inne her. Så vi pakker liksom. 1, 2, 3. Hele? Ja. Det smakte noe ting, eller? Det smakte jordbær-milkshake. Det var derfor jeg var så glad for å komme til Norge med salt. Men det gjorde den faktisk. Jeg gir den en 10 selv. En 6. Åja, men jeg kjente ikke alt. Melkekiss. Melkekiss. Er det grønt i den? Green tea? Det var softies med green tea smak. Det er alltid grønt te der da. Jeg fikk grønn te hver dag. Jeg har grønn te langt oppi ørene. Ja, men grønn te er sånn da. Det er grønn te. Så det er fordi jeg har smått gjennom det. 1, 2, 3. Det er ikke noe smaken av te, men det er ikke grønn te. Det smaker akkurat som grønne te enda mer. Det er ikke sånn her jeg ville... Ok, da skjønte jeg da. Det er ikke sånn her jeg ville sitte og koste meg liksom til serie. Men det var ikke ille liksom. Hæ? Ta en te, vær så snill. Nei. Nei, men jeg kjenner det her nedi her, sånn. Ja, og så satt du og drakk hele tiden. It's tea ceremony, it's tea the cup! Det er... Kjelefen, kjøl meg, kjenner jeg her. Står faktisk absolutt ingenting. Jo, Meiji, der kan jeg vette, det er merkelig dem sikkert. Flint! Og... Det var faktisk jævlig, da. Var det for noe brød? Jeg vet ikke hva det er. Vegetable stick. 7-11. Det lukta. Å, fy faen, det lukta pikk! Det lukta sur, uvaska pikk! Det lukta sikkert en blanding mellom kjøle-restaurant og sur pikk, da. Ja, men for meg så lukter det godt. Det er så... Oi! Du tar så lite. Du var faktisk veldig god. Smaker nesten ingenting, og litt soya. Faen, hva er det her rekegreier? Her har du noe sånn... Snagala, hagala, hagala, ha. Å, fy! Jeg fikk ikke lov. Jeg vet ikke om jeg tør å smake på den grønne. Du må ta grønn, og så må du ta den der. Du må ta en av alle de tre forskjellige her. Jeg tror alle smaker det sammen, bare å si. Nei. Men, Du må putte hele den min. Men hva er det voldsomt da? Ok, vi begynner med grønnen. Putte hele den min, ok? Hvorfor hele? Det ser så tung. Putte hele den min. 1, 2, 3. Ok da, mamma! Jeg drakk meg, fy faen her. Kose seg med deg. Du har fått det. Og det var faktisk den som smakket minst. Den her smakket ingenting. Apple!
Det er det eneste jeg har kjent å ha på den resten. Jeg må ha kolaen min, jeg klarer ikke. Det er så fancy åpningsmekanisme på alt. De har jeg. Altid. Det lukter skikkelig sånn eplepai. Ja! 1, 2, 3. Hvor er eple? Ok, next. Snakker jeg her. Men du, jeg ble plutselig vegetarianer. Åh, det lukter salami. Oi, det lukter veldig, veldig godt. Ja, det gjør det. Men det her er altså irriterende i alt, i kjeksepakkene i alt, for det er så fuktig i Japan, ikke sant? Så det er sånne ting du finner i koffert av veske og klær og sko og sånn. Det ser så godt ut. Ja, det gjør det. Er det godteri? Tenk at det er godteri på dato da, men vi vet jo aldri. Mer grønn te, som jeg faktisk hater. Du vil vite. Du tar så lite igjen. Jeg har pinner på. Jeg gjenkjenner smaken av grønn te, men den har også mye. Den var veldig god da. Det er et eller annet der som jeg bare blir litt sånn. Ja, det er den grønne teen. Mm. Nå skal du høre hvor mye det bråket jeg satt og spiste der i flyet, mens folk prøvde å søve ved siden av meg. Seriøst? Det var så slemt, men jeg var sulten da. Jeg hadde ikke spist frokost. Sånn satt jeg i flyet. Digg. Det er faktisk ganske god. Det er en pose i en pose. Ok. You ready? I'm ready. Er det syltetøy eller sjokolade? Eller en blanding? Det er sikkert ymmet. Det suger at man ikke kan lese hva det er for noe. Vet du hva det her smaker? Det smaker som smultring. Ja. Det er sikkert det som er stått på, men det inne i vet jeg ikke noe. Crunky! Hva faen? Er det grønt te der også? Jeg tror det. Åh, så er det smør sjokolade også. Har du puttet den i munnen? Jeg tar ikke heller. Jo, kom igjen da! Nei. Åh, her nå. Åh, fy faen, jeg er sånn. Pinda, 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 boom! Dagens lille utbud. Godteri. Pinda, pinda, boom! Det vi har er en høy! Ok, jeg skal prøve å dabbe for å ta imot den her samtidig. Oh my gosh, det er så søtt altså! Ok, 1, 2, 3. Åh, den var god. Det er mye aktivere når det er noe som smaker fælt. Nei, du, vi har ikke fått den her. Oi, men det lukta nesten sånn sur-søt saus fra McDonalds. Nå vil jeg bare si at det ser ikke ut sånn på bildene i det hele tatt. Hva er det det lukter da? Det lukter surt. Det lukter Asia. Eller sånn sur-søt. Det lukter asiant. Asiat, det er sant. Lukter asiant. Jeg synes du sa asiat. Nå må det gjette seg ned, nå er det tidlig. Ok. Nei. Kjæft seg på, slutt av videoen. Det var videoen, jeg håper virkelig at dere likte den. Og som jeg sa i starten av videoen, så finner dere hennes kanal i infoboksen. Så inn og abonner. Hva er denne kanalen til Camilla? Nei, ikke spør om det. Trykk på hodet mitt, ok? Jeg hater det, men det er så kjedelig. Men ok da, trykk på hodet. Jeg håper dere likte videoen, hvis dere skulle skrive den. Tommel opp! Be for oss at vi ikke spyr etterpå, og snakkes igjen i neste video. Ha det! Også da. Hvis dere går på min kanal, så er det en video der også. Det er en video av meg og Camilla hvor hun sminker meg i blinde. Nei, vi skal jo lage smoothie challenge! Åja, ja, og så skal vi lage smoothie challenge, så da kås. Med den dritten her. Ja.